Her har vi et ligningssystem, og oppgaven går ut på å løse med hensyn på X og Y. Men siden begge ligningene allerede blitt løst med hensyn på Y, og hvis Y lik dette, og også denne andre ligningen, kan vi ikke da bare si at de liker hverandre? Eller du kan si det slik, hvis Y lik det du ser her, som hva den første ligningen forteller oss, og hvis vi skal finne en X og en Y som tilfredsstiller begge disse ligningene, dersom Y lik dette, kan vi ikke da enkelt og greit bytte ut dette med Y. Gjør vi det, blir venstresiden av den nedre ligningen minus 1 firedel X pluss 100, som da blir lik denne høyresiden, gjør det i samme farge, som lik minus 1 firedel X pluss 120. Det første vi kan gjøre å få alle uttrykkene av X på enten den venstre eller den høyre siden av ligningen. For å bli kvitt uttrykkene av X på høyre side og få dem over på venstre side, legger vi til 1 firedel X på begge sider av ligningen. Vi legger til 1 firedel X her pluss 1 firedel X her, og kanskje begynner du å se at det noe som ikke stemmer. Vi kan jo prøve. Minus 1 firedel X pluss 1 firedel X strykes mot hverandre, og vi får 0 X. På venstre side av ligningen står vi da igjen med 100. Og det samme på høyre side. Minus 1 firedel X pluss 1 firedel X kan vi stryke mot hverandre. Ingen X'er igjen. Vi har lik 120, som vi selvsagt vet ikke kan stemme. 100 jo ikke lik 120, så denne ligningen bare tull. Denne typen systemer har ingen løsning. Har ingen løsning. Grunnen til at den ikke har noen løsning at disse to verdiene nødvendigvis må være like, og det de ikke. Og ser du nærmere på den opprinnelige ligningen, ser du kanskje hvorfor det ikke noen løsning. Ser du på disse ligningene som linjer, så har de presis samme helningsgrad, men de har forskjellig skjæringspunkt for Y. Tegner en kjapp graf for å illustrere det jeg sier. Dette Y-aksen. Her X-aksen, så dette Y, og dette X. I den første grafen skjæringspunkt for Y-aksen 100. Kanskje litt lavere. Skjæringspunkt for Y-aksen 100, så det skjærer her, og har en helling på minus 1 firedel, som blir noe slikt omtrent. Første linje. Linje nummer 2 bruker rosa. Y lik minus 1 firedel X pluss 120. Skjæringspunkt for Y-aksen her 120. Men den har presis samme hellingsgrad, negativ 1 firedel, så hellingen blir seende slik ut. Og som du ser det ingen verken X eller Y-punkter som tilfredsstiller begge ligningene. Vi kan se på det på en annen måte. I den første ligningen tar vi X, multipliserer den med negativ 1 firedel og legger til 100. Og vi finner Y. Her tar vi den samme X-en, multipliserer den med negativ 1 firedel og legger til 120, og det må være lik Y. Men den eneste måten dette kan være riktig på om 100 og 120 var samme verdi, men det de jo ikke. Så vi kommer aldri til å finne en løsning for dette systemet. De to linjene kommer aldri til å krysse hverandre fordi de har presis samme helling.